Vi er på et sted som ytterst få mennesker skal vite om. Sammen med landets justisminister, sjefen for Telenor i Norge og sikkerhetspersonell. Bak bombesikre dører ligger et hemmelig fjellanlegg som skal beskytte kommunikasjonen vår i fred, krise og krig. Nå er vi langt inne i et fjell utenfor Oslo, og her ligger hjertet av landets digitale infrastruktur. For innenfor disse fjellveggene ligger et selvforsynt og atomsikkert datasenter, beskyttet mot jordskjelv, gassangrep og sabotasje. Noen av truslene er brått blitt mer relevante, også i Norge. Jeg tror også i en krisesituasjon som vi også observerer nå i verden, så ser man hvor utrolig viktig det er at man skal kunne kommunisere med de man er glad i. Og derfor er det jo viktig for oss å være forberedt på en krisesituasjon, slik at vi vet at vi kan holde mobilnettet oppe, at vi kan holde fibernettet oppe, slik at folk kan kommunisere. Hvorfor er det så hemmelig? Det er også fordi at vi skal beskytte oss mot at fienden forsøker å utslette dette eller ta dette ut av drift. Det finnes flere slike anlegg som beskytter nordmenns data og telekommunikasjon. Men det er kun fysiske angrep som kan beskyttes av de massive fjellveggene. Cybertrusselen, den må vi også beskytte oss mot. Og det har vi gjort over mange år, bygd stor kompetanse og har en av de mest avanserte cyberbeskyttelsesteamene i Norge. Sikkerhet og beredskap koster, og Telenor ruster opp for rundt 1 milliard kroner. Dette anlegget er bare en del av regnestykket. Det er veldig viktig at bedrifter, offentlige virksomheter, tar ansvar for egen sikkerhet. Fordi veldig mange er avhengig av digitale løsninger for å kunne drifte. Og dermed så er man også sårbare hvis en trusselaktør ønsker å ta ut driften.